Heisan, og velkommen til en ny episode av Cornelis Daily. I dag så skal jeg ta opp et spørsmål som kommer inn utrolig ofte, og som gjelder hva du bør trene sammen. Det nemlig smartest å trene triceps under brystøkten, og biceps med rygg? Eller det bedre, som jeg anbefaler, å trene triceps med rygg, biceps med bryst? Og her forklaringen. Når du trener triceps på brystdagen, så overtrener du faktisk triceps under en og samme økt. Samtidig så går det for lang tid mellom hver gang triceps blir aktivisert. Og på bakgrunn av dette så anbefaler jeg heller å trene bryst med biceps og triceps med rygg. Og slik får du aktivisert og trent triceps minst to ganger I uken. Dette var dagens Cornelis Daily. Håper du med I neste episode som kommer I morgen.